Yes, hallo, velkommen. Mattis Bjorheim, ja. Norges sterkeste mann 2021. Jeg trener for å delta på Norges sterkeste mann i år. Sammen med Ricky Henry Eskeland og Stian Lønnen Tue, for de som kjenner til dessen. Jeg skal fortelle en del mer direkte om det, men jeg har tenkt å lage en sånn liten serie imot NM nå. For å se litt hvordan det ble, eller hvor seriøst jeg tar det. Men dette ble da første episoden der jeg snakker om NM og planene mot det, og hvorfor nå. Men før det så tenker jeg å fortelle litt om fortiden og hvem jeg er og sånne ting da. Så for å se, dette ble jo kanskje litt kjedelig film, altså til å se på. Jeg skal se om jeg gidder redigere inn litt bilder og filmer sånn underveis jeg snakker nå. Men ja, de neste filmene som jeg ser for meg å lage, det blir det nok gildere å se på. Først og fremst da, litt fortid, hvem er jeg? Jeg er Mattis Bjorheim, kommer fra Nærbø, bor på Nærbø. Begynte å trene når jeg var rett før jeg ble 16 år. Var 1,76 høy og 58 kilo, relativt liten gutt. Var liksom en tynne i klassen på skolen, og hadde en stor far som liksom alltid hadde blitt litt kjent som det, siden han var 2 meter høy og 120 kilo, som var mindre vanlig for x antall år siden. Så det dyrkte jeg sånn greie der at jeg hadde lyst til å være store, sånn som far kanskje. Men det var jo egentlig fotball jeg drev med, men når jeg begynte å slite mye med skader på fotballen, så ble det sånn, begynte med styrke for å passe bedre, få det bedre til som fotballspiller da. Men ja, det gikk ikke lenge før jeg la opp fotballen og begynte med styrketrening, for jeg var konge. Og bare, hva hørte det, 8-10 måneder senere så spurte far min om vi skulle kjøpe treningssenteret som jeg trente på. Og da var det liksom meg det sto på, for jeg var den eneste i familien som trente, utenom han da. Så sa han liksom, ja, er du interessert i å drive et senter? Og jeg var jo all in. Sant? Med en gang jeg begynte å trene, så var det på loggføring all in med en gang. Det var ikke noe, Det er ikke mange månedene før de som har trent i flere år kom liksom til meg egentlig og spurte om tips og triks. Så sa jeg i hvert fall ja. Så jeg begynte å trene august 2009 og april 2010, så kjøpte vi treningssenteret, og jeg ble daglig leder som 16-åring. Etter noen år da, eller 2 år, så lagde jeg Gymmen Strongman Team, som var jo fordi at jeg visste ikke, jeg vet ikke helt hvorfor, men det var liksom bare sånn en greie at det jeg skulle, det var verdt av Strongman. De hadde jo Arild Haugen, sant? Jeg sa jeg begynte i 2009 å trene, som hadde jo Arild Haugen her, par 20 minutter bort i veien. Så hadde du Jon Robert Bø, som også gjorde det, viste igjen på TV. Så det var liksom bare, det var det jeg skulle drive med Strongman. Det var litt sånn, jeg tenkte ikke over jeg lyst til dette så mye, det var liksom bare det, og det var historien jeg fortalte andre, så da bare ble det sånn. Ja, så jeg lagde Gymmen Strongman Team, og det er jo historie, det er jo nok så kjent for alle som driver med strongman, i hvert fall i Norge. Og ja, planen min var jo å konkurrere, men de fleste kjenner meg jo ikke som en som konkurrerer, i hvert fall ikke av de på en måte som har begynt nå de siste 5, 6, 7 årene. De fleste kjenner meg jo som en som var med styrt på Norges Strongman Cup, og kanskje skrevet mye i Strongman Norge, mer internasjonalt, så kjente jeg meg jo for spreadsheeten jeg lagde til verdens sterkeste mann. Det var det jo fikk jeg jo veldig mye feedback på, og når jeg var reist rundt i USA, så er det jo sånn Odd Haugen, han introduserte meg til folk over i statene, så var det liksom bare at jeg var spreadsheet-guy. Alle visste jo hva det var, eller ikke hvem jeg var, men hva det var. Så jeg ble jo egentlig, jeg har jo mest bare blitt kjent som en som snakker. Jeg er jo opptatt av detaljer og at ting skal være rettferdig, så og kanskje å ha litt kontroll. Så da har det blitt naturlig at jeg har vært en person som
ikke konkurrert, men jeg har bare snakket eller skrevet ting rundt forbi da. Det var jo absolutt ikke mitt ønske. Mitt ønske var jo at jeg skulle konkurrere. Jeg var jo veldig dedikert. Siden jeg begynte å trene da jeg var 16, jeg drakk jo, jeg prøvde vel å drikke aller første gang rett før jeg ble 21 år. Før det så var det jo bare, det var kun trening. Jeg la meg før klokka 9 på kveldene i helgene. Jeg fokuserte på idrett, og det var som sagt, jeg begynte da jeg var 58 kilo, 16 år, og etter halvannet år så var jeg 20 kilo tyngre. Så ja, det gikk bare en vei. Og sett i ettertid så var det jo kanskje litt for mye, men jeg er nå overbevist om at det er på en måte der jeg lå, eller sånn jeg kjørte på, så er det på en måte der en må ligge for å nå helt opp, men jeg bare tålte det ikke. Så hadde jeg holdt litt igjen, så kunne jeg kanskje gått bedre, eller at jeg hadde holdt ut lenger og kunne hatt stigning over lengre tid, men jeg er egentlig overbevist om at ja, kanskje det hadde gått bedre enn det det gjorde nå, men at det var bare at jeg tålte ikke det hvis jeg skulle. Så sant målet mitt var nå så høyt opp som jeg drømte om en gang da. Så det var det, jeg festet ikke, drakk ikke alkohol, fokuserte på søvn. Strongman var liksom alt, så jeg var veldig fiksert for det. Detaljbevisste kar, kontrollfrik. Så det ble jo egentlig bare sånn at når jeg kom der at jeg ikke var i stand til å konkurrere, så ble jeg kjent som en som snakket om strongman, for jeg hadde jo satt hele på en måte det andre livet på vent. Så det handlet jo kun om strongman. Så ja, da ble det bare sånn naturlig, selv om det ikke var det jeg hadde lyst til å være kjent for da. Men jeg har jo egentlig ikke sitter her og snakker og lager en film om meg, men egentlig så er det jo ikke noe spesielt. Jeg har jo ikke utrettet noe. Nå er jeg 27 år gammel. På en måte de største tingene for meg personlig å vise til det er jo at da jeg var 19 år, så tok jeg 300 kilo markløft uten drakt. Så det var jo en veldig stor ting for meg, og i hvert fall på den tiden så var det ikke mange i Norge som hadde gjort det som tenåring. I hvert fall ikke, ja, så jeg vet om. Ellers så kom jeg i 2014, så kom jeg på 3. plass i Rogalands sterkeste. Og ja, jeg får sånn middels plasseringer i NM i 90, 105 og åpen kvaliken som jeg var med på da, men nådde ikke finalen når jeg prøvde meg på det den ene gangen. Som Stian sa også med nå å trene mot NM, så jeg kom litt tilbake til. Han var jo med da første året på NM i 2012, og da var det jo 25 deltakere vel, i minus 90 kilo-klassen, og Stian fikk jo andreplass. Det er jo veldig, ja, talent på sin måte, men vi får se nå hvordan det går på NM nå. Videre, 2014 var vel kanskje det beste året. Da 2013 jeg dro 300 kilo markløft, men 2014 da begynte ting å fungere. Mye av det som var mitt problem var at jeg klarte ikke å prestere på dagen. Jeg hadde så mye nerver og sleit egentlig psykisk med å bygge opp press på meg selv. Hadde store forventninger. Når jeg kom på konkurranse så var jeg fæl på å psyke ut meg selv, og ja, rett og slett dårlig å konkurrere, for å si det sånn. Men i 2014 begynte det å bli bedre. Da trente jeg jo sammen med Lars Halleraker, for de som vet hvem det er. Så jeg følte det gikk, selv om jeg ikke plasserte høyere enn 6. av 11 eller noe i minus 105, så begynte det å gå bedre. Jeg var med på NSM-kvaliken, og det var kanskje en av de beste konkurransene jeg har hatt. Selv om jeg ikke klarte finalen, så var det liksom første gang jeg klarte faktisk å gjøre noe jeg ikke hadde gjort på trening, liksom å sette en pers på konk. Så da begynte jeg å føle at helsike, nå begynner det å gå bedre. Og nå skal det jo nevnes at dette var 2014, så jeg var jo bare 20 år gammel da på den tiden. Så da tenkte jeg egentlig det. Jeg hadde jo, treningen min var veldig preget av skader. Og da, når jeg på en måte følte at det gikk så bra på NSM-kvaliken, selv om jeg nesten ikke hadde trent, så var jeg litt sånn, ok, dette var slutten av 2014. 2015, så bare tar jeg et steg tilbake, kvitter meg med alle skader, og da skal du faen se at når jeg får kjørt på igjen uten skader, når jeg får det til så bra nesten uten å trene, da kan det begynne å være bra. Men sånn gikk det ikke.
Jeg klarte å kvitte meg med skader etter 8-9 måneder, 2015. Begynte å gå skikkelig bra. Men det jeg kanskje tror var mye av feilen, var det at jeg måtte trene og kvitte meg med skader. Jeg hadde ikke noe pause, men jeg trente veldig lett og egentlig bare rehab. Men jeg begynte å kjøre på igjen da, så kjørte jeg nok på for mye, og jeg hadde jo ikke vondt noen plass. Og det gikk vel ikke mer enn en måned eller to faktisk, så jeg var mer ødelagt enn jeg var når jeg stoppet opp da, i slutten av 2014. Det var jo også litt preget av at Lars skadet seg veldig mye på NSM da, i 2014. Så et år senere det, så tok jo han livet sitt. Så det var jo med å prege litt. Jeg var litt sånn, ok, hva faen, hva skal jeg med livet? For han var veldig sånn, Lars var veldig sånn at du må ha livet på stell. Og da begynte jeg å få litt sånn krise. Jeg hadde jo bare satset treninga. Og så begynte jeg å bli eldre, og det, når jeg kom tilbake i 2015, jeg kvittet meg med skadene, men det gikk til helvete for det. Så ble jeg litt sånn, jeg ikke tenkte, og helst vet ikke hva jeg skal, men det var nok litt sånn det ble. Jeg bare, gjorde ting, levde hverdagen uten egentlig å ha sånn direkte mål. Målet var jo å komme tilbake, men jeg hadde gjerne ikke en skikkelig slagplan annet enn å gå og vente og være god snart. Så egentlig da fra 2014 så jeg mest ikke konkurrert. Jeg hadde vel et par Valhalla der jeg var innom, men da i slutten av 2017 så girte jeg meg til at ok, nå kjører jeg på. Kjører jeg på igjen, får bare ha vondt, sånn som jeg hadde egentlig før jeg sluttet i 2014. Og da bestilte jeg en 5 uker ned til USA til å trene på traininghold sammen med Maud Haugen og Martin Slises og den gjengen der. Og tenkte i slutten av turen da konkurrere på FitExpoen. Og treningen gikk veldig bra. Jeg hadde jo en del vondt, men det er jo som jeg vet, formen sånn en skal ha. Så de siste 4 ukene da, så skulle jeg vel trene der nede, og så skulle jeg konkurrere til slutt. Men det endte jo ikke sånn som jeg hadde ønsket. I oppkjøringen når jeg kom ned der, så bare sa kroppen stopp. Jeg var helt ødelagt, og det endte opp at jeg så blant publikum på FitExpoen og så på, og det var jævlig nedtur, for å si det mildt. Jeg hadde jo levd de siste månedene for dette og reist ned til USA, og det var liksom det ene målet, og så ble jeg sittende og se på etter å på en måte vært vekk fra game i såpass mange år allerede. Så det var litt antiklimaks, og da bestemte jeg meg jo for det, at ok, når jeg kommer hjem, så må du bare gi faen i konkurranser sånn. Da må du bare gå tilbake og kose deg på trening. Ikke ha noe mål, ikke si sånn at jeg er NM neste år. Da blir det sånn, nei, ingen planer. Nå er det bare, nå får jeg legge vekk det her. Så jeg måtte jo på en måte da lære å sette pris på trening for annet enn bare det å være sterkere. For eksempel da bare, den feel-gooden som vi får av trening, av dopamin, sånn som har vært sluppet ut. En annen ting var utseende. Prøvde liksom å fokusere på det, for når jeg har trent, så har det jo vært selvfølgelig at du ser deg i speilet om du har gjort det bredere over skuldrene eller sånn, men det var kun styrke det handlet om. Så da på en måte prøvde jeg egentlig å lære meg til å liksom sette pris på utseende heller. Så jeg gikk jo ned da etter FitExpoen, så la jeg mye kaloriunderskudd og lå kaloriunderskudd veldig lenge. Og lærte meg egentlig å sette pris på å se bedre ut. Og jeg likte veldig godt. Det var jeg hadde det skikkelig bra i livet, både på trening og i fritida. Skal det jo nevnes at det skjedde andre ting samtidig som dette, når jeg sa opp jobben som elektriker og begynte bare å drive selvstendig 100%. Noe som utgjorde veldig mye, da jeg ikke trivdes å jobbe på den måten. Men da etter 1,5 år i hvert fall, når jeg hadde holdt på sånn som det her, og koste meg med det, så røyk jeg lusken min, høyre lusk på trening. Det var da september, for 9 måneder siden. Og da ble jeg litt sånn, du ble bare liggende, og lå med denne muskelovergivningen og tenkte.
Og da ble det litt sånn at ok, faen, jeg må komme tilbake til Strømmen. Komme tilbake til å konkurrere igjen, da. Og da ble jeg litt sånn for på en måte unngå å gå tilbake til det der at ja, nå skal jeg tilbake, så nå fokuserer jeg på det. Så bare gikk jeg dag ut, dag inn, og så får vi se om jeg er frisk når konkurransen kommer. Så skrev jeg liksom til Ricky og Stian der at ok, er dere med? Skal vi konkurrere neste år uansett, liksom? Og de var jo litt sånn, ja, jeg er med på det, liksom. Så sa jeg, ja, men da må vi lage en plan, og så må vi committe til den. Og så var liksom Stian sånn, ja, hvordan lager vi den planen? Så sa jeg, nei, vi må vært enige om noen retningslinjer, og så må vi bare delta, uansett form. Så får det jo bare gå på skammen vår på at vi ikke klarer å stille i bedre form. Men liksom, vi skal være med. Og da lagde jo jeg, ja, jeg skrev en liten tekst for å høre om de var enige, og da var det litt at alle vi 3 skal melde oss på Norges sterkeste neste år, altså 2021. Det eneste unntaket er at sånn som Ricky jobber offshore, så hvis at han er offshore når det her skal finne sted, da trenger vi ikke delta. Men det har jo vist seg nå at han er ikke offshore, så den har forsvunnet. Den andre tingen er at hvis du kan vise et bilde, altså bildediagnostikk av at du røker en muskel, total avrivning, eller knukker et bein i kroppen, da kan du bryte ut. Ellers så skal vi delta uansett. Og de 2 var enige, så da ble det jo bare ok, da må vi kjøre på. Så nå har jeg trent mot det. Jeg har drevet mengdetrening nå jeg satte liksom opp mengdetrening rettet mot dette da, på, jeg vet ikke hvor mange veker, for å komme tilbake til det på en annen film, men det nærmer seg nå slutten, og det er snart klar for oppkjøring. Så det har vært spennende. Så er det jeg sier, ja, men hvorfor sitter jeg her og snakker som om, ja, jeg har comeback, det er jo ikke noe, ja, jeg har jo ikke vært noe spesielt, selv om det var jo enkelte som så på meg som et talent, inkludert meg selv. For det at jeg, ja, som sagt, jeg løftet 300 kilo markle som 19-åring. Jeg var vel 19, jeg løftet 200 kilo atlasstein. Ja, og det var jo flere som begynte å skrive til meg av de som måtte hadde hatt en karriere innen strongman, at liksom, wow, du må kjøre på. Men da i mellomtiden, sist NM jeg var med i, det var vel da 2014, og siden da så har jo broren min begynt med strongman, og i mellomtiden så er jo han, ja, ikke bare begynt med strongman, men han er kommet på pallen i Norges sterkeste 80 kilo, Mats Even Bjorheim da, fått en 3.-plass, 2.-plass, 1.-plass, kvalifiserte seg til VM, hvor jeg var med i USA, siden han konkurrerte med de verdens sterkeste i minus 80. Han har gjort det bra i Rogalands sterkeste mann, ikke så bra plassering, men hvis du ser på løftet han har gjort, og på en måte vektklassen han kommer ifra, så er han jo, ja, en veldig habil strongman-utøver nå, så begynte å være veldig kjent rundt i landet også da, spesielt etter han fikk 1.-plass nå i fjor. Og ikke minst har han jo sikkert nå konkurrert minst dobbelt så mange strongman-konkurranser som jeg, så han er jo egentlig mye mer erfaren enn det jeg er, selv om, ja, jeg sitter jo igjen med en del erfaring og sånn fra sidelinjen, for jeg har jo fulgt med hele tiden og coachet mange og sånn. Ja, så på NM da, planer og mål og sånn, målet mitt er å komme egentlig til startstreken og være noe i stand til å konkurrere. Så det er egentlig det jeg legger opp til. Jeg har ikke låst meg til en vektklasse. I utgangspunktet så er jeg jo sånn at en må se oppover de tunge klassene som betyr noe. I hvert fall når jeg konkurrerte før, så var det sånn, det var bedre med en 20.-plass i åpen eller 105 enn en 2.-plass i minus 80, var liksom tanken før, men nå har jeg jo begynt å dra på året, og nå har jeg jo ikke konkurrert på lenge, så på en måte det som er mitt hovedmål er egentlig bare å komme frem til startstreken og være noenlunde form for trent øvelser, for det er sånn, når jeg har konkurrert, så har jeg mest ikke trent øvelsene, sånn, altså oppkjøringen så har jeg mest bare vært skadet, så det er jo litt interessant om jeg klarer å faktisk å trene øvelsene frem til NM nå. Og da, så tenker jeg at noen, eller jeg har i hvert fall tenkt på det, at ja, men hvis jeg ikke når startstreken nå, altså nå er det 14 veker til NM, hvis jeg ikke når startstreken, da tenker jeg egentlig at da er det tilbake til å ha det gildt på trening,
Akkurat som jeg gjorde etter Fit-Expoen, det er det vil handle om. Jeg tror egentlig at jeg aldri mer kommer til å delta på en strømkonkurranse da. Dette er sjansen jeg gir meg selv. Nå har jeg drevet rovdrift på kroppen veldig lenge uten egentlig få noe ut av det, annet enn at jeg har jo hatt det gildt, men ja, det er måte på. Så det er egentlig det jeg tenker hvis jeg ikke kommer til startstreken. Og hvis jeg kommer til startstreken og det går bra, så får vi se hva ting bringer videre da. Men jeg er litt sånn, om det ikke går, eller om det ikke skulle gå, så er jeg litt sånn, hvorfor konkurrerer jeg egentlig? Hvis jeg, på en måte, for jeg har jo vært der, at liksom, hvorfor gjør jeg det her? Så er jeg tilbake til det der når jeg sa, jeg reflekterte meg selv når jeg var 16 år, at jeg skal bare være til strongman. Jeg er ikke helt sikker hvorfor, men det er liksom, det er bare det jeg skal, og kjørt egentlig via livet mitt til det da. Hvor vi former meg som person til de grader. Så vi får se om jeg kommer til startstreken, og hvordan det eventuelt går, og hvordan det påvirker hva jeg gjør videre. Det er i hvert fall både nå og kommer til å være fokus bare på happy life, positive vibber, og ha det godt. Hvem gjør du det egentlig for? Ja, det er jo ekstremt mange av de som har på en måte, du har et mål, og der målet på en måte er konkret i som å vinne noe. Og da er det jo veldig vanlig når du først vinner det, så får du litt sånn eksistenskrise, for det at faen har jeg oppnådd det jeg skulle, hva skal jeg da med livet? Er livet ferdig nå? Det er jo en typisk ting du hører hele tiden. Så jeg er jo overbevist om det at det er på en måte det som er meningen med livet. Det er ikke på en måte et sånt mål. Meningen med livet er bare å være bedre i ting. Om det er å være en bedre person eller en bedre strongman, så på en måte da kan du aldri komme i mål. Og det viser meg jo videre igjen til det at meningen med livet da er reisen, ikke endestasjonen. Så hvis du på en måte trener for det at du vil være Norges sterkeste, da tror jeg egentlig ikke at du noen gang har vært lykkelig. Det er viktig å være lykkelig i prosessen, for det er det som er meningen. Så det er i hvert fall sånn jeg reflekterer på det. Som sagt så er dette den første episoden jeg tenker av flere. Men det får vi se. Jeg er jo veldig sånn, når jeg har bestemt meg for noe, så har det sånn uansett. For de som har fulgt åpen dialog, så er det jo litt der at jeg er låst at det skal komme en episode. Jeg kan ikke slutte, selv om jeg begynner å synes det er kjedelig. Så ikke at jeg sier at det er tilfellet der ennå, men jeg vil ikke låse meg nå hvis plutselig jeg skulle handle i rullestolen nå mot NM, så da er det nok så sannsynlig at det ikke kommer en Day in Life-film i hvert fall. Men tankene mine er i hvert fall nå å få ut noen filmer, lage en liten sånn serie mot NM, der jeg har treningsøkt, kanskje sånn Day in Life, hvordan jeg lever, der du begynner med hvordan jeg lever i forhold til trening, og rehab og sånne ting jeg gjør, restitusjon og sånn. Kanskje en matdag, hvordan jeg eter, tilskudd jeg tar, det er jo økt fokuset til de grader der, med tilskudd, bare for prøve å oppnå, få det lille ekstra. Og får vi se en oppkjøring og begynne nå straks, om jeg tar med på trening der også igjen, og får se litt på oppkjøring, og kanskje se hvordan det går med de andre deltakerne. Men jeg lover ingenting, som sagt. Jeg vil holde det litt løst, i motsetning til vanlig, så får vi bare se om det kommer mer. Det vil jo også avhenge litt av hva dere synes om denne vidleranten min her. Uansett, takk for at du så på.